Hei til deg som sitter på andre siden av skjermen der. Mitt navn er Vera. Og mitt navn er Fredrik, og vi er studenter her på NLA. Og i de neste minuttene så skal vi fortelle litt mer om NLA, og du finner oss i Kristiansand, Bergen og Oslo. Ja, vi skal gå litt inn på de forskjellige studieretningene som du finner på NLA. Og du studerer lærer, yes, sant? Yes, her i Bergen. Ja, hva er det kjekkeste? Det beste med lærerutdanninga, det er nok praksisen, som vi allerede har første semester. Ok, hva vil det si for deg? For meg så betydde det at det var da jeg fant ut at jeg virkelig ville bli lærer. Og du får virkelig oppleve hvordan det er å være lærer allerede første høst. Og det synes jeg var veldig bra. Ja, det hørtes veldig bra ut. La oss se litt mer på det. Jeg har lyst til å bli grunnskolelærer på grunn av at jeg vet hvor viktig det er med gode, trygge voksne rundt seg. Og læreryrket er både spennende og utfordrende, og en møter mange barn og unge som en kan være med å forme og være med å skape en god og trygg barndom for. Og det har jeg veldig lyst til. Studietiden ved NLA i skolen har vært veldig god. Jeg har hatt dyktige forelesere og har gått i en klasse som har vært helt nydelig, masse kjekke medstudenter og et godt miljø. Alle barn er ulike. Noen liker å springe, og noen liker å sitte med bordroll på med aktiviteter. Men de må også bli respektert for den de er. Som barnehagelærer så kan jeg gi barna en god trygghet, og med den faglige kunnskapen jeg har, så kan jeg gi dem stabil utvikling. Det er glede for meg å komme på jobb hver dag, der jeg får møtt smilet til barna og smilet til mine kollegaer, og være med på det sosiale, og samtidig legge et grunnlag for at barna skal ha en god fremtid. Barnehagelærerutdanninga er kun i Bergen. Og NLA er jo en kristen verdibasert høyskole. Hva betyr det? Ja, det vil si at den setter kristne verdier veldig høyt, så for eksempel nestekjærlighet er en verdi som NLA setter veldig høyt. For eksempel hvis man studerer til å bli lærer, så blir det veldig viktig å skape trygge omgivelser for barna, og at de føler seg ivaretatt uansett hvem de er. Studerer man økonomiske fag, så får man diskutere etiske dilemmaer som møtes på i arbeidslivet. Og man får mulighet til å diskutere hvordan man kan skape en bærekraftig bedrift. Og det er også en verdi som NLA setter høyt, nemlig å ta vare på jordkloden. Og NLA, den er jo en kristen verdibasert høyskole. Det betyr ikke at man må være kristen for å gå her, men det betyr at alle som er da kvalifisert til å søke, er velkommen til å søke, og at det er verdiene de står høyt. Videre skal vi på journalistikk i Kristiansand, og det har du prøvd litt. Det har jeg, ja. Jeg prøvde meg som journalist i sommer, og fant ut at det var veldig spennende. Også dette her med etiske verdier og det å møte mennesker på en god måte ble veldig viktig da. Kult. Vi ser litt mer på det. Ja, når det kommer til samfunnsoppdraget til journalisten, så tror jeg det har blitt stadig viktigere i disse tider. Det å være journalist har for meg alltid virket som et veldig spennende yrke, fordi man kan gjøre så mye forskjellig. Det virker som om arbeidsprosessen er preget av en veldig variert og kreativ hverdag. Det er både det å avdekke urett som skjer i samfunnet, følge med på politikerne og pengebruk er jo kjempeviktig. Og vi har jo ting som fake news nå, vi har mange som har mye egne initiativer for å rette på sannheten. Og derfor så tror jeg det er veldig bra som journalist å være uavhengig og kunne stille de kritiske spørsmålene da. Apropos Kristiansand. Fra neste høst så tilbyr NLA økonomiutdanninger også i Kristiansand. Hauge School of Management. Den har vært i Oslo siden 2013. Dette er en av de første økonomiutdanningene i Norge hvor de har en mentorordning. Og da får studentene en direkte kontakt med en mentor ute i arbeidslivet. Vi ser mer på det. Etter å ha jobbet i butikk i flere år, så begynte jeg å se en utvikling. Det begynte å komme mye mindre folk til de fysiske butikkene. Og dette var en utvikling som begynte å engasjere meg mye mer, med
og tenke nytt. På grunn av at samfunnsutviklingen går stadig fortere, er det viktigere og viktigere at vi har kontakt med de som på en måte er yngre i dag, som skal være med og ta over. Jeg synes bærekraft er viktig, fordi at det sammenhenger med mine verdier om å ta vare på jordkloden vår, ta vare på menneskene og samtidig skape økonomisk vekst. Det var da jeg fant studieretningen her på Hauge, som appellerte veldig til meg. Fordi at her har jo vi kombinasjonen av fokuset på etikk og menneskeverd, og denne forretningsutviklingen og businessen, som er veldig spennende. Etter studiet jeg tar nå, så har jeg tenkt å kanskje starte opp en jazzcafé. Så derfor synes jeg ledelse har vært veldig relevant, og mer relevant enn jeg hadde tenkt i forkant. I tillegg så får jeg bygge nettverk på skolen her, for det er så mange flinke musikere, og man får mye tid til å være sammen og bygge vennskap og bånd. Bygge musikalsk forståelse også. Det jeg liker best med studiehverdagen her er nok å møte venner i gangen og plutselig gå inn på et øvingsrom og jamme sammen. Og så få inn øvingen som jeg skal selv. Men kanskje først og fremst det gode miljøet mellom lærere og elever. Våres musikkavdeling ligger i Oslo, og der kan man ta 2 bachelorgrader i musikk, sånn at man blir utøvende musiker. Den har du opptak i desember, men det er også mulighet for å studere årsstudium, både i korledelse eller i låtskriving. Og det som er så utrolig kjekt med dette studiet her, er at uansett hva man velger av musikk, så får man lærere som også selv er utøvende musikere, for eksempel da Christian Ingebrigt. Og nå skal vi videre til mitt fag. Jeg er nå på 3. året i praktisk teologi og ledelse, og jeg setter stor pris på den gode praksisen vi får ha allerede fra begynnelsen av, tett oppfølging for forelesere og et godt klassemiljø. I en tid der ensomhet og søken etter svar på de store spørsmålene i livet er stadig mer gjeldende, så kan jeg få være så heldig og få bety en forskjell for folk, og kunne peke på noen av de svarene som finnes på de store livsspørsmålene i den kristne troen. Jeg studerer master i teologi på NLA Høgskole i Bergen. Dette er for å bli prest. Jeg mener at prester har en stor mulighet i denne tiden å gi både veiledning, ro og omsorg, som er de fineste tingene man kan gi et menneske i livet. Ja, dette var jo ditt studie. Hvorfor valgte du dette? Ja, jeg er veldig glad i mennesker og veldig glad i menighet. Og har en personlig tro, sånn at for meg så var det midt i blinken å studere praktisk teologi og ledelse. Fordi man på en måte også kommer ganske kjapt ut i praksis, sånn som du nevnte i starten om ditt studie, så får man på en måte anvendt da, det man lærer i klasserommet på det som erfares da, det i praksis, sånn at man blir bare rik på erfaringer og kommer i kontakt med mennesker da. Og samme gjelder egentlig den kontakten blant studentene i klassen min da. Så for eksempel i fjor så samles vi en gjeng da, nesten alle fra klassen hjemme hos meg, og bare hadde en hel dag med eksamenslesing der vi bare lagte pannekaker til lunsj og leste videre og litt sånn, så det er veldig, veldig fint klassemiljø da. Og det her jo går litt igjen. Ja, jeg kjenner meg jo godt igjen. Spesielt når jeg gikk kroppsøving første halvår. Og jeg studerer jo på Breistein, som ligger i Åsane utenfor Bergen. Og det som er fint med campus der ute er at vi har store områder som når det er pauser så er det godt å kunne komme seg ut. Men nå skal vi videre på interkulturell forståelse. Ja, det er litt kjære på. Ja, det er også. Vi lever i et flerkulturelt samfunn, og verden blir stadig mindre. På det studiet så lærer de litt om hvordan man skal møte de forskjellige kulturene. Men vi ser mer på det. Hei, jeg heter Gerd Våren. Jeg har vokst opp i Sentralasia, og jeg flyttet til Norge for 1,5 år siden. Men jeg har norske foreldre, så derfor jeg kan norsk ganske godt. Jeg studerer interkulturell forståelse på NLA i Bergen. Og i det studiet så lærer vi masse om språk og kultur, religion, interkulturell kommunikasjon.
Og etter det studiet her, så tenker jeg å studere noe innen helse, sånn som sykepleien eller ergoterapi. Og da tror jeg at det å ha studert interkulturell forståelse i et år kommer til å hjelpe meg veldig i å ha en generell kompetanse eller erfaring med det. Hei Benjamin, er du klar for noen spørsmål? Ja, det er jeg. Hva studerer du? Jeg studerer pedagogikk på NLA. Nevn tre viktige begreper. Dannelse, oppdragelse og utdanning. Hva vil det si å dannes som menneske? Det vil si å finne litt sin plass i den historiske sammenhengen. Da. Hva får du personlig igjen fra studiet? Det er jo et veldig personlighetsutviklende studie. Da. Så vi lærer jo litt hvordan vi har blitt sånn som vi har blitt. Da. Hva blir man av å studere pedagogikk? Du blir ikke lærer. Men det er et veldig bra studie å ha til grunn for annen utdanning. Tusen takk. Det ser ut som et fint studie å ta uansett hva du har lyst til å bli. Ja. Og så gjenstår det egentlig nå bare å ønske deg velkommen som student her på NLA. Og hvis du er nysgjerrig på mer informasjon, så kan du finne det på NLA sine sider, nla.no. Og da håper vi at vi ser deg neste år i gangene.